god morgen. Velkommen tilbake til Brunch TV. Håper du har satt deg godt til rette, for nå skal vi rett over til Kjappis. Ok. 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 Du skal det, ja. Jeg er det også. Nei, og sånn jeg ser det, så er det ikke så veldig stor forskjell fra å bo hjemme, egentlig. Hallo! Hjemme allerede, altså. Hjemme så bråket jeg så mye jeg ville. Skal dere ut i dag, eller? Ja, litt. Hør på musikk når jeg vil det, og... Og de andre sier jo ikke noe. Kan dere bare skru ned litt? For at det er veldig høyt, jeg hører ikke bassen. Eller det forstyrrer bassen, liksom. Lykke da. Takk. Jeg ser det jo sånn da, at om jeg en dag ikke har pasta, og går og tar litt av pastaen til Ida, så får hun det tilbake en annen dag, så gjør jo ikke det noen ting da. Og så... tar jeg jo aldri så mye at hun merker uansett. Så det burde jo gå helt bra. Men hva faen? Jeg har tatt pastaen min! Nei, det er egentlig ikke så ille. Jeg har jo egentlig bare alltid bodd hjem til mamma og pappa. Men det var egentlig ikke så stor forandring. Altså, ta oppvasken da, for eksempel. Den trenger egentlig ikke å gjøre noe med. Den forsvinner liksom bare av seg selv. Noen ganger så kan det jo ta litt lengre tid. Men som ofte så bare går det bort, altså. Ja, jeg skal ikke si hvem jeg kjenner meg igjen i der, men nå skal vi i hvert fall videre til forbrukerprogrammet vårt, Hverdagslig. 20 ting å gjøre i Trondheim. Nummer 1. Nyt en pizzabuffet og en vakker utsikt på Tyholttårnet. Nummer 2. Ta bilder av Nidarosdomen. Nummer 3. Gå langs gamle bybro. Nummer 4. Studer festningens arkitektur. Og sin flotte utsikt. Nummer 5. Nyt en kaffe på Bakklandet. Nummer 6. Hold formen og dra på treningssenter. Nummer 7. Kos deg på solsiden. Nyt sola. Nummer 8. Ta en tur på Gråkallbanen. Nummer 9. Se hele Trondheim fra utsikten. Nummer 10. Løp rundt i kikkerten på Lade, men ikke glem å ta bilder da. Nummer 11. Gå Ladestien. Nummer 12. Se utover Nidelva og hils på dem som padler forbi. Nummer 13. Bad i Sjøbadet. Eller, ja, vi venter til sommeren vi. Nummer 14. Utforsk litteratur på biblioteket. Nummer 15. Ha det gøy og utfordre skjebnen på pilballet. Nummer 16. Dra på Vassfjellet og nyt pudre. Nummer 17. Ta deg en kvikklunsj i naturen. Nummer 18. Ta en backflip på Gråkallen. Nummer 19. Nyt livet og spis en god burger. Sist, men ikke minst. Nummer 20. Ta en titt på Olav Tryggvasons monumentet. Det var noen nyttige tips om hva du kan gjøre i Trondheim. Men nå skal vi straks videre til studentenes film, men først
nyhetssending. Så Jørn, hva var det du syntes om gårsdagens brunch-TV? Det var interessant. Håndverksmessig så likte jeg godt. Ja, ryddig, ordentlig, ikke noe slurvete opptak og lagt ned mye arbeid der. Og også litt spennende. Jeg må jo si jeg gleder meg. Jeg er fotograf da. Jeg likte faktisk noen av bildene. Programlederbildet for eksempel, det var litt fint. Det var litt fint å se på. Det var variert og fint egentlig. Det var litt for mye lys i rommet til at vi fikk ordentlig glede av liksom kriminalhistorien da. Here we go. Ja. Hvem er du i dette prosjektet? Jeg er redaktør for student-TV nå. Altså, vi hadde jo et ferdig produkt da, og vi kunne levere og vise da, at det var så, ja, kanskje ikke så bra da, men folk fyrte da, det var jo ganske positivt da. Altså, vi henger jo litt etter skjema da, så det blir jo veldig rykende ferske sendinger da. Hadde jo litt problemer i vinterferien da, men det ordnet seg opp da, så ikke for å si at det jævlig, men det kjekt å ha litt variasjon da, i prosjektet. Dette har skjedd i forrige episode. Hvem er det som følger etter Per? Er det skurken? Eller er det noen helt andre vi ikke vet hvem er enda? Bare han hører. Kosten så lett på gulvet. Vi hadde tid for å fylle historier. Tror du på meg nå? Tror på hva? Jeg husker ikke. Skal drepe for deg. Nei. Det kan du ikke. Hvorfor ikke? Ikke legg deg i natt. Hallo? Hvem er du? Hvem tilhørte den mystiske skyggen? Kommer Per til å bli drept? Hvem vet? Følg med i neste episode av Studentenes film! Ja, det ser jo ikke lovende ut for Per, men det var dessverre alt vi hadde for i dag. Følg med i morgen, så kanskje vi får vite hvordan det går med Per.